Her ute I havgapet vokste jeg opp. Her fisket vi, badet og satte segl. Akkurat slik folk har gjort her ute på kysten I mer enn 1000 år. Naturen og havet selve livsgrunnlaget vårt. Men hva det som gjør at dette øyriket så spesielt? Bli med og se. Kyst, sjø og hav har alltid vært sentralt I både Sund, Fjell og Øygarden kommune. I dag det fremdeles havet som gir arbeid til folk her. Men på stadig nye måter. Her med fremtidsrettet, innovasjon og teknologi står I førersetet. Men naturen gir oss så mye mer. Som små og store opplevelser som fester seg I minnet. Her det både trygt, trivelig og ikke minst spennende å bo. Fremtiden her ute på Strilalandet lys. Snart vært med en ny stor kommune. Her det planer for flere bostader og en pulserende kystby. En ny og større Sotrabru skal gjøre koblinger mot fastlandet enklere og raskere. Men hva det som virkelig gjør denne staden så spesiell? Det folket. De som bor her, de som engasjerer seg, de som ser mulighetene. Dette oss. Dette nye Øygarden kommune.